Vi er kjempemotiverte. Både det at vi er med i medaljekampen, så vi må vinne. Og at vi vet at Meisler er et tøft lag å slå, og det er på bortebane, så vi må absolutt være 100% skjerpet for å kunne ta 3 poeng. Nei, vi vet at de nordnorske lagene er litt ekstra tøffe, og de spiller på alt det de har. Så vi fikk jo en lærepenge i Bodø nå litt tidlig i høst, så vi vet at vi må, om vi ikke gir 100%, gi 110%. Ut fra det arbeidet vi har gjort før sesongen, så er det ikke det, men vi hadde en veldig ujevn start. Og vi har tapt mange unødvendige kamper, men det har også andre lag rundt oss gjort. Så det er kanskje det overraskende i det, da, at selv om vi har tapt en del unødvendige kamper, så er vi fortsatt med der oppe. Det er dødsviktig. Hvis vi vinner den kampen her, så har vi enda større sjanser til å ta bronsemedaljen. Og det er greit å ha noen poeng å gå på når vi har 3 veldig tøffe kamper etter det her igjen. Vært litt mer ujevn enn det har vært tidligere år. Jeg har vært litt flyttet rundt på forskjellige posisjoner, men jeg har vært litt ute på kanten, og det tror jeg har utviklet meg offensivt, som jeg nå, når jeg spiller mer sentralt i banen, får god nytte av, da. Det er veldig gøy og motiverende. Ingenting er så gøy som å spille viktige kamper med et sånt lag som jeg er en av kapteinen for. Så ja, det er bare bra.